Hej tid, det er Dina Norberg som sitter på her, og hette er kanalen VAKURLEIKI.FO. Er du klar at flippe ut FLIPPIBRÆVINUM? Jeg venter til at jeg er så spent. Så bare nå så 𝐩𝐭.2 vi FLIPPIBRÆVID heter pastor 2. Så velkommen, hvis du ikke har pastor 1 så kan du sitte sånn nattene. Men det er ikke pastor som vil flippe ut FLIPPIBRÆVINUM, så 𝐩𝐭.2 ikke nek for affær, men vi får nek porser ur for affær. Og vi får 𝐩𝐭.2 FLIPPIBRÆVID komme til halvår. Og vakurleiki og det vakurleiki du vil ikke søke vakurleikan i Bibelen, Guds året, og vi vil ikke være amint og søke vakurleikan i evangelien, og vi vil ikke også finne av hvordan vi skal bruke en som skrivaði, så vakurleika i borde og tale. Så i dag så vil jeg snakke om hva er ung og gomul til felags. Hva er det felags? Og vi får 𝐩𝐭.2 vers 8-2. Så kanskje tid til å se første part, og tid til kanskje lese sin tro i FILIPPIBRÆVINUM, kanskje det ser noen likle år, kanskje det lagt mest til hva evne er i FILIPPIBRÆVINUM. Eller kanskje det ikke kom så langt enn. Så for å lese FILIPPIBRÆVID vers 8. Paulus og Timotheus tjenere Kristi Jesu til alt henne i høyleve og i Kristi Jesu, som i Filippi vi omskjønner mannen og samkomtjeneren. Nei vil vi tikkun og frie fra gode fer okkara og herrenom Jesu Kristi. Så er det de 2 versene som får 𝐩𝐭.2 det, og kanskje som det langt å vite, så hvønn måned så legger 2 versene ut som vi 𝐩𝐭.2 torsdag. Og måned kommer også en flott mynd vi, så de kan printe ut, gå med telefonene, henge opp, gjøre som de vilja, og bare bruke som en minnesvers. Så dette brevet, det blir vi inn i hilsen fra Paulusar og Timotheus. Det merker ikke endelig at Timotheus hjelpte Paulus å skrive brevet, men det merker at Timotheus var stadig sammen med Paulus i møte måte. Og de tryggvande i Filippi kjente Timotheus tog at han er vi her på den første ferie Paulus var i Filippi. Så da Timotheus sier hilsa Taimon, eller hilsa Filippi sammen med Paulus, så ser det lukket som tar vid, så ikke han snakker i telefon, og han liksom byr til hilsa henne personen. Og som også avhåverst mittelen hesabor at vi legger mest til i film og nødja, at Paulus noen gammel maver og Timotheus unger. Og her sørger vi hvordan alderdommer og ungdommer blir knutt sammen til oss og i Kristi Jesu. Vi kan spørre som hva har vi edel felags vi som eldre enn jeg, eller nek yngre enn jeg. Jeg vet ikke om du er yngre eller eldre, men du kan spørre det samme. Men det er just det som hender i Kristi Jesu, til at han samøyner alt. Yngre og eldre, mann og kvinner, vi kan alt samøynes bådskapen i evangelium og i Kristi Jesu, til det som er så fantastisk. Og en som heter 𝐻𝐭.2 skriver, dette er samøyning mellom var og hest, hva og rønt, innskott og visdom og blodavån og stittel og sterske visse. Det som 𝐻𝐭.2 liksom viser at hese bare har ymske rønter, ymske gaver, ymest innskott. Og det som knyter hese sammen, som er så ymsker, så ymske rønter, så ymsker aldre, det som knyter sammen er Jesus Kristus, krosseren. Og det er da ordentlig godt som sangen sier, krosseren, ødel min ære bedre. Og til hvem part og i FILIPPIBRÆVINUM så har vi noen spurningar som de kan arbeide noen hver skjær, eller sammen vi og hvis det ikke at 𝐩𝐭.2 til en bibelstudie. Noen spurninger er, har vi en eldre som jeg søker opp til, som har rønder, visdom, en sterske visse som kan lære meg opp og stole meg om min ferie Jesu? Har vi en som jeg søker opp til, en firemynd, eller noen som kan følge svimmer i mine ferie, som tykkende? Og for meg personlig har jeg jeg går ikke være mine foreldre, og nå er jeg gift, så har jeg en mann som er stoler meg i mine fer, og så har jeg en vinkkoner som jeg har haft til nekvar, og jeg har lært sånn jeg prater om noter, nekker dem er jangaler med, nekker er eldre med, og til vi så går jeg opp på stol, men kanskje det har omkring, og hvis ikke så kan det oppsøke omkring, og spille jeg kom tid, som være min mentor, eller være min viner, eller fylgesvenner, og men det är som tryggvande inte lära av här att 2002 års och det är så sunt att ha det här uppgåvorna kan jag inte se från mig själv. Jag har bibelböcker och det är så sunt och helt jag som
Jag vet inte hur det är sikning för det här, men för mig har det varit så stor sikning och utfordring. Och det var otroligt sunt och gott. Och det för den nästa spårningen som säger här vi är en ungan som har eldhova, inskott, en friska väl som kan styrka med, som jag kan lära och stola att ha för sin så att är det några som är yngre som jag kan stola och huxa vi har ett långt som är yngre än vid. Själv om du får det ganska ordentligt unga så är det ganska syskon eller syskon bara det långt som är yngre än du och ett långt har som är äldre än vid. Så kan allt finnas så långt några som är yngre och några som är äldre och knyta vinaband till dig eller stola till imon eller få stol från timon. Så det är väldigt gott. Och jag har några fler spurningar som tycker själv inte efter och det som huxar jag nog samma vid tusen tid. Studerar vi eller bara kurser så catch tailed. Det ständer börjar i den första versen att brævið är skrivat till 𝐩𝐭.2 och i Filippibrævið. 𝐩𝐭.2 mest till kristna, det som teacher mot läsa vid skrivaði hann. Och vi ständer ösne vi 𝐩𝐭.2 och samkommentarna. Ett som det kan lägga mest till hvis jag läser brævið är att Paulus skriver ofta öll. Och det tycker jag Paulus är omsorg för öllum, inte bara 𝐻𝐭.2 och samkommentarna, han är omsorg för alla samkomna. Och hända origin hin i høyløva og i Kristi Jesus som i Filippi sværa til tvøstøvna som hin skrivaði hever. Og det er ikke en tvøstøva som han er skilter i men det er liksom tvær støver eller tvær heimstær som den kristne hever. Antalliga så er det sett i Kristi Jesus. Och det mest att höra borgarskaper eller okra borgarskaper som tryckvar Jesus i himlen som Filippibrævið säger. Och i halde som tryckvande det tror tydligen vi inte minst att vi har borgarskap i himlen. Det är inte att det var som i Filippi och så att de ligamliga var det i Filippi och ligamliga är vi till följen inte stannar runt. Så vi kan ligamliga vara stanna men vi höra till i himlen. Så det blir som att ha två pass. Lukka som det høyres og sasta videre føringar og videre erna og tog, så er det suttjast og høyrast, mestjast, at vi høyrer Kristus til. Og det som tog det snakker om dette av VAKURLEIKI.FO, om VAKURLEIKA og eker ætbordet og malbordet, at det er suttjast at vi er himmelborgere. Og det er ikke at andre skulle bli himmelborgere. Og så i som versen, så nevner Paulus 𝐻𝐭.2 og samkommentarene. 𝐻𝐭.2 var å ta eldstaner som høyde liksom, oppgavene av samkomne, og tar da hyre hjärsta og omsorgen fire hese samkomne. Og tar ikke undan fylgjennom eller samkomne ved en gøen firedømme i ætbord og tale. Og oppgaven til samkommetalerne var knyttet at de handler visjonen i samkomne, særlig at få hjelp til det trondjende som vi leser i Apostelsen 6:1-6. Og det er nemlig om hetta at de som trengte til åkker og færdes, de som hadde trobult, at samkomman gav, hvem første dag i vikene at samkomman gav, og at samkomman tjener seg bort etter ut til de som hadde tørvet i. Så som det legger mest til, så er det trudger bølger i hese samkomne. Det er de høyløva til de kristne, det er 𝐻𝐭.2 og samkommentene. Og alle stod sammen ved Paulus i stolånen og i kunngjøre evangeliet. Og de stolånen i gava, og i bøn og ahua, og i det som han gjør i versen. Det som avskjebene er at det stender ikke om at det var en løyere eller en prester som har alle oppgavene. Og hvis det var så har Paulus nevnt det. Det var altså ikke så. Nei, samkomman var skipet av 𝐻𝐭.2 og samkommentarene. Og begge er i flertall. Og dette her øyre okkara fire mynd for okkara samkommer i det. Og oppfaldene i disse samkommene med så god sikkerhet er en god anmelding til oss at vi kunne være få. Det kan også virke ganske fattigslitt, men Herren er den som sikner verste. Herren er den som driver verste. Så hvis vi at det er høylig nevnt, kristne, og så er det 𝐻𝐭.2 og til det løyende og samkommentarene. Og det er tar som byte ut og sånt, men jeg ser her 𝐻𝐭.2 og samkommentarene er ultimativt tjenere
tar tjena samkomne. Så er næste spurning til at arbejde jeg nogen eller hugsa hvordan samkomlivet skipa der imod til tvær, det skipa en ørvis i hot, det hotter som ikke er bibelstyrt, næsten som vi kan hugsa og rannsaka oss sjálve og okkara samkomne. Vi kan spørre hver okkara løygloter i samkomne til en av de tre personene, han høyleie, eller høyleie, en av tøymon, eller en omkjønner eller samkomne han jeg selv en av dem høyleie, en av dem som kristen. Og i min hjemme samkomne, så jeg det. Men sånn det bier for tøymon som virkjen her, og stole at han også mye kan, og så han gjør video her som rødt ganske særlig ung, og på en øvelsesmakt av netten, så en av dem høyler, og de kristne kanskje akkurat sagt de vanlige. Og det mange av oss, og det leie, det så at samkommagods oppbyggt, men hver av oss som kristen kan ha en løyglod, kan ha en parst og i å stole øren å fortelle om evangeliet. Det kan være at vi interesserer oss for tusen det gjør, at vi bier for dem, eller vi gjør. Og så er det spørsmålet til hvordan kunne tid være vi at stola, bier eller vise ahua? Hver kunne det stola, bier eller vise ahua? Hvordan kunne vi være visne i bøen? Hvordan kunne vi vise ahua? Kunne vi spørre til? Kunne vi lese og tøyne bra? Kunne vi være aktive i å stola? Hva kunne vi legge til søyes? Hva kunne vi gjøre? 20 kroner, 30 kroner, 20 kroner, 100 kroner. De vet hva de kunne gjøre, og Herren legger de kunne ta hjertet som de vet at de kunne gjøre. Så er det 17. verset. Så Paulus, han hilser tøymon høylevet av en kristne av en klassisk hatt, i at ikke tøymon nøye og fri. Og til han nevner nøye og frihet, så er det ikke den frelsende nøyen og frihet som et menneske fer ut til løte at han teker mod i Jesus Kristus. Men her vil han nøyen sipa til som vi få, og den frihet som vi får at vi søker god i bøn hvønn det. Og til leser vi middel annet om i 𝐩𝐿𝐥𝐢𝐩𝐛𝐫 4:16 og FLIPPIBRÆVINUM 4:6-6. Så det versen kunne du lukke ikke etter hvis det da tog. Og just dette halte jeg så utrolig tydelig mye å være midt i dagsens stress eller rese, at vi kan sette oss ned og legge alt framfor Gud i akkurat bønn vi tøkker. Vi soffer framfor Gud og legger alt i hans hender, og han gjør oss den fri og den nøye som vi tar bruk for det. Og jeg halte etter at det syper til det sene styrkene som Herren gjør oss, som sangren vis til som sier best enn det. Og også i sangren som sier best enn det og send med Jesus. Ikke mekkene vi selv mer. Kraft min to, hjelp til meg best, at hvile til, tjøsen av vis mer, og løy mine kjenn, gjør meg til en fri, løy meg først i, best enn det send. Best enn det send med Jesus, til alt mer tørva just nu. At livet med lær, vi styrker fra her, mot alle der to. Gjør det over for med Jesus, i morgen, og kommen enn. Jeg bier til å vise meg til vi best enn det i send. Og det er også nekket sin til hinsangen som best enn det. Og da snakker vi til at vi søker Gud og lever enn det i send. Og så Gud gjør hun bare til styrken. Og det er det som Paulus mener her på denne, at han ønsker at Gud skal gjøre til ham nøye og fri. Det er daglige som vi tørver fra Jesus. Så hetta var det som jeg fyrir i det. Og hvis jeg da hører at jeg skal løse bare om bøn, så vil vi med hetta videoet. Det er noe som så tydelig mye, at vi som trykker man søker god i bøn hvem det. Og øysen tar vi til å være en liten løte. Og hvis jeg da hører løse bare om tydningen og å lese Guds ord eller samfunnet vi han, så vil vi med hetta videoet. Jeg har også skrivet en blogg om granska bibelene som her på denne, og han finner det til hjemmesiden, så bare lykke løy der oppe, finner det til løy til glasset, så finner det denne bloggen, men jeg skal også kjøre linken under på denne, så de kommer bort og av til. Tilsdag for det tok det vi, så som sagt, så hvem torsdag for det 𝐩𝐭.2 en parst i FILIPPIBRÆVINUM, nøkker fra vers, så ikke nek hvem det, men vi får nek bort ur for hver affær. Og hvem måned så legger jeg til versene ut, så vi 𝐩𝐭.2 torsdag, så jeg kan lukke å lese deg og huske sin om deg og æren. Og så torsdag så 𝐩𝐭.2 vidt
hese versene, og bæði kom ut klokkan 6 månadag og torsdag. Nästa torsdag så får det 𝐩𝐭.2 vers 3-8 i Filippibrævið kapitel 1. Og det var syndrom takksame Paulusar för de kristna. Så hur han tacksammer för just hese och vad det som gör det så särskilt därför det hittar sin rätt. Alltså här var ung och gomul nära till felags som vi då läser i sin brævið så ja, vi har nära till felags och Kristus. Annars hvis det var noen husgått til noen frutjadags kreativ video, endelig send inn. Hvis det var husgått til en podcast om noen vidkommende evne som kanskje er en trobel å ta opp, så endelig si til, så takker vi det opp i en podcast. Minst til å vite hjemmesiden, hun finner noen nytt flott oppdatering, som vi gjør litt spent på. Det skulle nemlig funnet rundt av hjemmesiden nå. Hvis det annars her var noen som ikke lykkes så godt, og som det tok så til å være øvrig til nemlig å finne. Så endelig til så gjør jeg tassis at det var nemmere chatikon. Hjemmesiden til likna bruka, og som jeg gjør nå at jeg har lagt sanger hjemmesiden, eller at jeg legger sanger og korder hjemmesiden. Så hjemmesiden til bruka, og hvis det er okkur som tid også, hatta burde du lagt ut til handelssangen, eller vi har snakket kort noen, eller hva det kan være, kanskje det var en bok eller en film som oppskått, endelig sier til, så legger vi det ut av det som er det tilfær. Her er nemlig masser av kristne tilfær, utblåster, sanger, filmer, alt mulig. Så bruk jo hjemmesiden, og bruk gjerne som utblåster, og så er det også en bibelstudio av hjemmesiden, og blogger, og stålserver, og you name it. Og mitt ønske bønn er bare at jeg skal bruke henne som en ressurs. Så ja. Takk for jeg må bli å snakke. Takk for Takk for at du tok det vi. Vi ses etter neste torsdag. Bye! Unfortunately fall into the beauty between